Programmet presenteres av Scandic og Norsk Tipping. Velkommen til en ny utgave med håndball her i neste generasjon. Vi har tatt turen til Bergen, nærmere bestemt Sotra og Sotra Arena. Arenaen hvor Møbelringen Cup går av stabelen. Vi har fokus på LK98. Velkommen til neste generasjon. LK98-jentene som vi følger i dagens program, de bodde på samme hotell som landslagsjentene da, Scandic Bergen City. Jentene de møtte Ungarn dagen i forveien, og de hadde en god kamp. Det ønsket de å kopiere i dag. Vi tok en prat med Martine Guterud Helland om hvordan de skulle få det til. Vi må holde oppe nivået som vi hadde i går. Ikke slippe oss ned, og så jobbe med det vi trenger å jobbe med. Justere litt. Det obligatoriske spillemøtet før kampen, det må man gjennom, Magnus. Det er en ganske viktig sak. Ja, det handler jo om å lære av de tingene som var gjort i forveien, da. Og spesielt når man har spilt en kamp, eller en identisk kamp dagen i forveien, så er det jo mye læring å ta med seg. Vi ser her avreise fra hotellet, og her har vi Sotra Arena, som da altså var arenaen for Møbelringen Cup. Vi skal høre litt fra trener for juniorjentene, Vigdis Holmeset. Nå er vi inne i det siste året med 98-landslaget. Det har jeg holdt på i snart 5 år. Vi hadde et mesterskap i sommer, EM. Og så neste juli så er det siste VM-et for landslaget her, denne årgangen. Og det vi virkelig trener for nå er kvaliken som vi har i mars. Der skal vi møte Slovenia, Slovakia og Kosovo. Så det her er utrolig viktig trening for oss fram mot den kvaliken for å komme med til VM. Hvordan er det for jentene å spille i de rammene her med Møbelringen Cup? Altså der? Det var stas, merker det. Flotte rammer. Vi bodde på hotell med de andre jentene, og de ser at vi holder på med de samme tingene som de er. Så det er en forberedelse for de som klarer å ta det steget. Så en virkelig smak på det store håndballlivet. Det er det. Det er spennende. En håndballjente som har god erfaring fra store turneringer, Erlene Rantala. Jeg håper at de synes det er litt ok å få erfare litt hvordan det er å være til sånn en stor turnering som Møbelringen Cup er. Nå spiller vi jo litt sånn tidlig, men de har fått anledning til å se Norge spille også seniorlaget. Og jeg tror at de merker trykket og synes at det kunne være morsomt å være med på en gang. Spente jenter får høre siste brief i garderoben. Vi skal få høre litt fra Geir Ostorp. Slaget som er mest løst ut på her nå, så kommer de å vinne kampen. Så fortsetter vi fra der vi var i går. Så straffer vi de hver gang. Bra, kom an! Spennende om jentene kunne få til nok en god kamp. Spillerne hadde i alle fall, tror jeg. Norge! Hvordan er det med nerver og sånn nå? Nå er jeg veldig klar. Jeg gleder meg. Hvordan skal du få til en bra kamp? Nei, det blir å spille på det vi er gode på. Det vi har forberedt oss inn mot kampene. Så holder vi oss til konseptet, så tror jeg det skal gå veldig fint. Ja, de norske jentene de hadde møtt Ungarn dagen før, og da ble det en seier med god margin. Denne returkampen ble litt grann høyere skuldre på, og det var Ungarn som helt klart kom best i gang. Vi skal selvfølgelig se mer høydepunkter fra denne kampen, men aller først skal vi bli kjent med keepertalentet Sofie Ege Grønlund. Jeg heter Sofie Grønlund, jeg er 18 år og kommer fra Bergen. Jeg spiller i Fana og LK98. Det jeg er mest fornøyd med til nå er da jeg spilte VM i fjor, og vi kom på 4. plass. Det var et stort høyrepunkt. Ser veldig opp til både Katrine og Kadi, men også egentlig litt ekstra til Steinar Ege. For
ja, jeg er familiemann også. så veldig mye på når jeg var liten, da, og det synes jeg jo, ja, veldig inspirerende. Det var mest mamma, også bestemoren min. Så alle mesterskapene jeg har vært med på, egentlig alt jeg har spilt, så kommer alltid de og heier. Og, så det er veldig sånn trygghet, altså, og alltid har de der også veldig godt. Så det er jo min heiergjeng. Det skal være fair play, og alle skal ha på en måte likt utgangspunkt. Så hvis noen da bruker det, så får de kanskje en fordel, og det jo, skal jo være likt for alle. Altså, drømmen er jo å komme på A-landslaget og bli så god som jeg kan bli da. Så det er jo det som er drømmen. Ja, Sofie Ege Grønlund, hun har et kjent håndball etternavn, og det er faktisk fetteren til moren, som er Steinar Ege, som er kanskje mer kjent da, for mange. Men denne kampen, Magnus, det ble høye skuldre i starten. Det var ingen tvil om. Vi så altså at Ungarn gikk opp i en 5-0-ledelse tidlig i første omgang. Ja, ikke bare 5. Her ble det faktisk 6-0 da, og det virka som at det norske laget ikke hadde fått nullstilt seg helt etter kampen dagen før, som var ganske dominant. Men det norske laget fikk inn et mål da, etter ganske mange minutter uten noe norsk action foran mål. Ja, vi så mot slutten av første gang at spillet begynte å fungere bedre og bedre. Det var skuldrene, de ble ikke så høye som de var helt i starten. Det er jo et vanvittig bra rammeverk da, rundt denne treningsmatchene til de norske jentene. Det var jo Møbelringen Cup som sto for rammene, så dette var en veldig profesjonell følelse da, for LK98-jentene. Line Ellertsen, en av de som tok litt ansvar mot slutten av denne omgangen og sørget for at det norske laget faktisk til slutt gikk til pause da, med en ettmåls ledelse. Norge avsluttet altså første omgang med en ettmåls ledelse. Litt overraskende kanskje med den starten. Vi ble med inn i garderoben og hørte hva Geir Ostorp hadde å si. Bra. Etter å ligge under da 6-0 ble det vel. Før vi klarte å få første scoring, så har det vært derfra inn ganske bra. Veldig mye bedre enn hva det var i starten. Så da tar vi med det positive på akkurat det, og vi leder jo. Det er jo ledd med et mål, så det er jo lønnsomt. Og så er jo den store utfordringen, synes jeg, det er jo angrepsspillet, og dere som er bakspillere i dag, nå må det mye mer fart over dere. Men bra, da går vi ut, og så kliner vi til annen gang. Ja, spente jenter da, før denne andre omgangen, og de selvfølgelig ønsker å ta med seg den gode trenden de hadde i første omgang. Da er det greit å høre hva Line Ellertsen hadde å si rett før de satt i gang. Hvordan skal det bli en norsk seier nå i denne andre omgangen? Da skal vi fortsette å kjempe som vi gjorde i slutten, så blir det bra. Ja, utvilsomt et av de større talentene Norge har, Line Ellertsen altså, som har gjort seg bemerket på dette LK98-laget tidligere også. Nå er vi inne i andre omgangen, og som i første omgang, Magnus, så kommer Norge virkelig på hæla med en eneste gang. Definitivt rusk i maskineriet til Norge, og det utnyttet Ungarn ja, til de grader, kan man si. De kjørte rett og slett på og tok over denne kampen totalt. Ja, det var et meget, ja, hva skal man kalle det, et redusert norsk lag, altså, både i første omgangen og andre omgangen, altså starten der. Virket som om de følte kanskje at det var litt alvor. I utgangspunktet var det jo ikke det, men god trening var det i hvert fall. De kjørte jo over Ungarn av dagen før, men det skulle vise seg å ikke bli tilfelle nå i denne returkampen. Ungarn nesten opp i en 10-måls ledelse, men Norge klarte å få et par trøstemål på slutten og pyntet litt på resultatet. Ja,
Ja, det var en god del tekniske feil, det var en god del personlige feil, og det ble rett og slett litt for mye bom på skudd denne dagen, til at dette ble noe høydere for jentene. Det klart de ble skuffet over et resultat som det her, men uansett da, det god læring, og det godt å ta med seg for disse unge jentene. Dette altså neste generasjon håndballjenter for alvor, og bare noen få timer etterpå så skulle det norske landslaget da ut i aksjon, også da i Møbelringen Cup. Ragnhild Valledal satte inn det siste målet i kampen, og vi skal få høre litt fra junior landslagsjenta. Ragnhild, det blir en tøff kamp her i dag mot Ungarn. Fortell litt om hvordan du opplevde dette her. Vi spilte jo en kamp mot dem i går også, og det var jo noe helt annet. Og hvis vi starter kampen og virker på, virker ikke som vi våkner rett og slett. Vi ligger under 6-0 før vi klarer å score. Men så kommer vi oss bra utover den første gangen. Og så går vi til pause med ett mål over. Og så tror jeg at vi skal ta det. Og så starter vi andre gangen akkurat som vi startet første. Så går de ifra, og det blir tungt å ta det igjen. Og, ja. Hvilke erfaringer tar dere med dere, og også du som personlig fra den samlingen her, da, med tanke på det som skal skje etter hvert? Nei, vi får jo to gode kamper mot et bra lag. Vi får teste oss på det som vi ikke er så gode på, men nå det vi er gode på. Og ser vi det at når vi spiller på det beste, så er vi fullt på høyde. Men om vi ikke gjør det, så går det ikke like bra. Da vet dere i hvert fall hvor nivåene ligger. Absolutt. Line Ellertsen altså ble kåret til Norges beste spiller. Vi har kommet til veis ende. Det var det vi hadde å by på. Takk for nå. Programmet presenteres av Scandic og Norsk Tipping.